Prey Rig Wallet er en fantastisk redskap for sportsfiskeren. Det er tackle-mappe, består av masse forskjellige plastlommer. Du har både små lommer, og du har større. Så her får du plass til alt du trenger når du er på fisketur. Den finnes i den store versjonen her. Og den finnes også i en mindre versjon.